Bøndenes hus Degernes, Skytterhuset i Rakkestad, Skauhytta, Solvang kino, Herredshuset i Rakkestad. Hva er det vi skal fram til i dag? Jo, kjære seere, hjertelig velkommen til seere av TV Østfold. Nå skal vi bevege oss ifra det som var kulturlivet i Rakkestad, og litt frem til i dag. Og hva har skjedd nå? Og for å hjelpe oss litt med det, så har vi fått deg, Isak Andersen, til å komme og prate oss om det. Hjertelig velkommen til deg også. Tusen takk. Kan du fortelle, du må jo fortelle litt om deg selv. Hvem er Isak? Ja. Hvem er jeg? Jeg har jo egentlig bakgrunn som musiker og komponist og musikkpedagog. Jeg har utdannelse fra Musikkhøgskolen i Oslo, og når jeg var ferdig der i 96, så har jeg egentlig jobbet både som kulturskolelærer, og så har jeg egentlig de siste 20 årene før jeg begynte i Rakkestad jobbet som selvstendig næringsdrivende. Gjort veldig mange produksjoner for Den kulturelle skolesekken, Rikskonsertene, jobbet med kulturskoler på prosjekt. Så jeg har liksom ganske bred erfaring fra det å jobbe med både musikk da, og vært bortom teater og sånn også. Men en bred erfaring som jeg har tatt med meg videre i den jobben jeg har nå som kulturskolerektor i Rakkestad. Der har Rakkestad vært heldig. Ja, jeg håper det. Med den bakgrunnen, og det jeg vet om kultur i Rakkestad, kulturlivet i Rakkestad er jo alltid vært veldig bredt. Og det er klart at tiden som har gått, og det har skjedd så mye, og der kom jo du inn i bildet. Fortell oss litt om plassen du er på i dag, den nye kulturskolen. Ja, det er mange som er misunnelige på meg, og kolleger rundt omkring, fordi det er ganske unikt for et lite sted som Rakkestad, som har litt over 8000 innbyggere, å investere i et helt nytt kulturskolebygg. Det gjør jo det at de ansatte, som er ansatte i små stillinger, har sjans til å møtes på ett sted, til å utveksle erfaringer, lage prosjekter sammen, jobbe tverrfaglig. Vi har tilgang på egne rom, flott øvingsrom, lokaler. Det gjør jo liksom alt så mye greiere for oss. Det at det er et godt bygg som egentlig inneholder alt vi trenger. Og det som er det fine her er jo at, som du nevnte, at det er vide spekter av mennesker som er spredd utover en bygd, til og med Degernes, for å samle sine ideer og kunne skape det sammen på ett sted. Det er jo helt fantastisk. Og det er jo ikke bare, la oss si, sånn tradisjonelle kulturskoleelever som bruker bygget. Vi har jo hatt tre sangkor som øver jevnlig der nå. Både Damekoret Fønix, Sangkoret Freidig og Mannskoret Jom har jo hatt ukentlige øvelser hos oss. Det blir mye brukt på tvers i kommunen til både kursing og til seminarer. Vi har også kulturworkshops og sånne ting som er i tillegg til vår vanlige kulturskoledrift. Da. Så vi prøver liksom, hente inn alle vi kan. Ja. Både barn og ungdom, som har vært vår tradisjonelle kjernegruppe. Da. Men også det å se til voksne og lage aktiviteter for hele aldersspennet, fra barnehagealder til godt opp i året. Så fint. Og det er vel mange som kanskje yngre, da, som har blitt litt skoletrette og sånne ting, da, at man da kan komme til et produkt man kanskje elsker å holde på med, dette med musikk. Mm. Man kan kanskje utvikle noe som kanskje litt på tid kan bli deres yrke også, etter hvert. Ja, og så tenker jeg at kulturskolen, vi gjør veldig mye. Vi har den der vanlige 1-til-1-undervisningen som har vært vanlig kulturskole, eller det som het musikkskole før. Ja. Og så har vi jo gruppeundervisninger på dans. Vi samarbeider med Rakkerungene teatergruppe og har teaterlærer der. Vi samarbeider med korpset, skolekorpset i Rakkestad. Janitsjaren og Rakkestad Storband er for øvrig også innom bygget vårt også, så er det nevnt. Men
I tillegg til de der vanlige kulturskoleaktivitetene, så tenker vi også litt bredt. Vi har jo et musikkverksted, ja, som er helt uforpliktende. Gratis, hver eneste torsdag. Følger skoleruta, og der er det bare å dukke opp og teste ut ting i studio. Prøve å spille bass, gitar, trommer, jobbe med musikk og data. Sånne ting. Det ser jeg er liksom... Det at vi har mulighet til å ha det hver uke gjør at vi både ser mange av de samme komme tilbake, og det er nødvendigvis ikke elever ved kulturskolen. De har med seg nye folk. Så lager vi et sånn fint miljø, en sånn sosial arena som egentlig mange kan føle seg hjemme i. Hvor de føler seg trygge. Det er ikke noen krav. Så det både ungdom og jeg håper seg nesten pensjonister, jeg kan fortsette å holde på med det man liker da. Ja. Og komme og besøke dere. Og man kan kanskje også spille i en CD, for eksempel. Det er mange som har idé på en sang, ja, og instrumentalt. Og så har jo det meste det der. Vi kan jo nevne at vi har jo hatt Byggeklossen barnehage, som en av barnehagene i Rakstad, har jo vært innom oss og spilt inn sin egen barnehagesang. Ja. Så styreren Espen Svenungsen som hadde komponert sangen, og så hadde vi jo alle de ansatte inn i studio, fikk lov til å spille og synge diverse instrumenter, og så kom jo den storbarnsgruppa i barnehagen og la på vokal også. Og det ble jo et fikst ferdig produkt som vi kunne liksom mikse og produsere profesjonelt da, i vårt eget studio. Så det er jo en fantastisk ting, det at vi har et studio som også blir brukt av altså på vanlige spilletimer, som en sånn, hva skal jeg si, utvidelse av en vanlig type pianoundervisning, da, for eksempel. Men har dere noe samarbeid med andre kommuner, eller har dere mulighet for å kunne kontakte dere og leie tid hos dere? Akkurat nå så samarbeider vi jo tett med andre kulturskoler i Østfold. Vi har jo, altså som rektor da, så er jeg med på et sånt rektornettverk. Ja. Hvor alle rektorene i holdt på å si gamle Østfold, det blir jo nye Østfold igjen nå, samles og utveksler erfaringer, for vi har jo ulike arbeidsforhold da, ikke sant? Det er jo annerledes å jobbe på kulturskolen i Fredrikstad enn i Rakkestad. Det er jo veldig forskjellige samfunn da. En er jo en stor by, andre er et mindre samfunn, men vi samarbeider nå tettere enn noen gang før på felles prosjekter, ikke sant? Er det et seminar som vi tenker at noen av våre elever kan komme på, som er i Sarpsborg eller Moss, så blir de med der. Så vi prøver liksom å tenke litt sånn regionalt også, ikke bare lokalt. Og ja, hittil så har vi liksom ikke, vi kan ikke åpne opp helt for alle eksterne, men vi har jo våre samarbeidspartnere og de som jobber i det frivillige, ikke sant, med musikk og kultur i Rakkestad, har vi en veldig bra dialog med. Så, ja. Og det er jo viktig det at man kan utveksle erfaring med noen fra andre områder også. Mm. På den måten da liksom skape en helhet i det hele. For vi er jo liksom som samfunn blitt veldig tett på hverandre nå da. Mm, ja. Siden dette med data og alt dette, så er vi er jo i nærheten av hverandre hele tiden. Mm. Men da blir jo også behovet for den menneskelige kontakten større enn noen gang. Mm. For vi ringer jo nesten ikke til hverandre lenger. Nei. Vi sender jo SMS eller Facebook eller hva som helst. Før så var det i hvert fall gule lapper, da. Ja. Så du kunne skrive, og noen ringte faktisk til hverandre også. Så det varmer mitt i gamle Rakkestad-hjertet å høre hva som skjer når det gjelder dette med kulturskolen og kultur i Rakkestad. Og der er du liksom helt nede i kjernen, da. Fordi det handler jo om det altså tilhørighet og medvirkning. Ja. Altså det er det viktigste. Det er ikke det å skape nye verdensenere, men det er å samle folk til aktiviteter fysisk, som vi jo sårt trenger nå, ikke sant? Når det er så mye tasting og litt sånn fjernt digitalt, så tenker jeg det er en av mine kjepphester, det. Altså det at vi utvikler gode... Det blir jo gode samfunnsborgere. Det blir åpne, nysgjerrige mennesker ut av det her. Og det å da se generasjonene på tvers, da, det å kunne liksom gjøre ting sammen. Jeg håper vi får mer av det etter hvert, da. For det er en unik mulighet til å lære av hverandre på tvers av generasjonene. Og det å skape de her trygge miljøene som jeg nevnte i sted.
Og det betyder jo mye for samfunnet i distriktene også ellers. Dette med yrkeslivet for eksempel, det ligger jo en veldig positiv grunnsten for videre med når det gjelder yrkeslivet da. Den positive innstillingen og den gleden du får ved å holde på med dette med musikk og kultur, sang. Så alt dette hva det innebærer seg. Det jo faktisk blå resept for mange. Dette har jo, det jo helse på øverste plan. Og det legger jo grunnlaget for videre trivsel i yrkeslivet også, når man kommer dit. Absolutt. Eller man har vært i yrkeslivet. Og dette med det sosiale å bli borte når arbeidsplassen, når du ferdig på arbeidsplassen din, så det jo sosiale, du treffer ikke arbeidskammeratene så ofte, men har man kulturskolen, så kan man fortsette å utvikle dette som skaper glede. Ja. Men det som litt spennende, før vi går videre, jeg veldig nysgjerrig på dette bygget deres. Ja. Det jo helt utrolig. Det lukter jo treverk i lang vei. Fortell oss litt om bygget deres. Nei, det bygget sto jo ferdig i 2001. 2. november 2001 var den offisielle åpningen. Det et bygg i heltre, noe som ganske unikt for kulturbygg. Noe som har gjort at det blitt litt sånn bemerket internasjonalt. Vi jo også nå nominert i en sånn internasjonal arkitekturpris, blant annet. Og det har vært mye omtale i utenlandsk media, altså nettopp fordi vi bruker heltre. Og bygningen på utsida en kledd med malmfuru, ubehandlet malmfuru. Så det et bygg som på en måte kommer til å leve med vær og vinden. Ikke sant. Og det som du sier, det lukter veldig sånn fresht og fint når du inne der. Så det flere som bemerker det som har vært inn og ut av det bygget nå siden november 21, at det lukter jo fortsatt nytt og hva skal jeg si, frisk da. Ja. Og det tror jeg også påvirker menneskene som inne i bygget. Ja. De har følelsen av at man ute i skøven. Ja. Og da blir man inspirert. Ja. Det bruker jo noen andre steder for å finne inspirasjon enn en liten skøvtur. Nei. Og da har jo masse inspirasjon i veggene hos dere allerede. Ja. Og så det noe med hvordan det innvendig også, det at det en sånn romløsning som litt noen sirkulær, da, at du har tilgang på rom fra ulike kanter, og at det ganske sånn, åpne løsninger egentlig, selv om du da kan liksom stikke deg litt vekk i både øverrom og de der to salene som vi har også. Da. Jeg er litt nysgjerrig på dette med nye kulturuttrykk og sjangre, for at vi har jo blitt veldig flerkulturelt, og det kommer jo med personer som har helt en annen kulturell opplevelse. Mm. Hvordan setter dere dette sammen? Nei, det er jo, vi lager jo møtepunkter hvor vi har muligheter til å se på det. For man kan vel lære mye fra andre kulturer også? Ja, det er akkurat det. Vi har jo hatt prosjekt tidligere som vi kalte Fabelaktig, hvor vi inviterte inn i Rakkestad er det jo en ganske sånn bred gruppe av folk fra ulike land rundt omkring, fra ulike verdensdeler. Og da tok vi tak i sangtradisjoner da, fra ulike land, og så lagde vi oppsetning av det. Men det som litt morsomt at ungdom seg selv lik. Ja. Så da hadde vi jo en opptreden om et elevband, og da tror jeg vi var vel 1, 2, 3, 4... Ja. I hvert fall røtte fra 5 ulike nasjoner som stod på scenen og spilte i det bandet. Ja. Men da var det jo en egenkomponert låt. Ikke sant? Så det er klart man har med seg sin lokale kultur og sånn, men det at vi også har muligheten til å liksom både bruke kulturen de andre har med seg, men det også da lage noe nytt, unikt sammen da, som blir deres eget kulturuttrykk. Ja. Det er også litt sånn spennende da, når vi ser at de unge møtes, at da blir det mindre fokus på det, kanskje. Og det kanskje den mest vellykte formen for integrering, da. At de bare henter og tar fra alle steder, og så bare, dette her jo mitt. Dette vårt. Ikke sant? Ja. Det man som lager et godt produkt, det. Ja. En middag, man setter jo sammen en middag, masse forskjellige krydder og ingredienser, og til slutt så har du et felles produkt som alle kan like. Ja.
Og det blir jo på samme måte man setter sammen det kulturelle ellers også. Ja, det akkurat det. Det kjempespennende, fordi det så mange gunstige effekter, bare det å liksom kunne være åpen og tenke at, ja, men vis meg det du har, jeg viser det jeg har, og så blir det noe ut av det. Det ganske fint. Spennende. Når ble bygget, når var det dette ferdig bygd? Det tilbudet som dere har nå. Ja, det stod jo ferdig 2. november. Altså, vi tjuvstartet litt før den offisielle åpningen, så vi begynte vel i oktober i 2021, og så begynte liksom å jobbe oss inn i bygget. Ja. Og det er det som er litt fint nå, at vi ser jo hvordan bygget blir brukt, og så ser vi kanskje, ja, hva er det vi skal gjøre videre? Er det noe mer utstyr vi trenger? Er det andre måter vi kan bruke rommene på? Og der har jeg en fantastisk gruppe med ansatte på kulturskolen, de lærerne som er med på en måte å, ja, i likhet med meg, da, tenke ut veien videre med hvordan skal vi legge opp tilbudene, skal vi ha nye aktiviteter, apropos det med mangfold og sånn, hvor bredt spekter skal vi liksom tilby. Ja. Og så er det jo sånn at når man begynner for så vidt nytt prosjekt, så må man, det er jo en utvikling hele tiden, det. Mm. En prosess som foregår lenge, ja, som du sier at dette, nå må vi forandre på det, eller tilpasse underveis, og det skjer jo mye underveis også i samfunnet, som man liksom tilpasser dette her. Mm. For det er jo sånn at, sånn som samfunnet har blitt, så er det jo veldig mange som mister mange i dette med kor og orkester og de tilbudene der. Kan det også bidra til at det blir bedre igjen? Dette med skolemusikk og sånn, da er vel det ganske stabilt, men foreningsliv har jo lett for å nesten slokke den etter hvert. Ja. Nei, jeg har jo absolutt det i bakhodet, at hvordan blir rekrutteringen? Ikke sant? Vi legger jo fundamentet for utviklingen de neste 20-30 årene i dag. Og jeg tror at det er viktig det å kunne gi barn og unge muligheten til å nettopp synge. Ja. Og nå vet jeg at skolen i Rakkestad er jo relativt flinke, for eksempel, å bruke sang. Og vi har jo samarbeid med Rakkestad-skolen også på sangprosjekt, blant annet. Ja. Men, ja, fordi det blir jo så direkte og nært, så det å ta utgangspunkt i det, og så formidle og gjøre noe sammen med andre musikalsk, men med veldig lav terskel, da, ikke sant? Så korrekruttering, altså det, jeg ser jo det at det er gjennomsnittsalderen i hva skal jeg si, den norske korbevegelsen, den kryper jo bare oppover. Det er oppe i, det nærmer seg nesten rullator på hele gjengen. Nei, så jeg tenker også, men altså med tanke på korps eller andre type aktiviteter, det er at jeg tror at vi må bli flinkere kanskje til å påminne både barn, ungdom, foresatte om at det kreves innsats for å kunne jobbe med for eksempel da musikk, eller for så vidt teater eller dans også. Du må legge inn litt egenøving, du må følge opp, du må liksom være tålmodig. Og det rimer kanskje litt dårlig overens med samfunnet vårt, da, ikke sant? Ja. Det der digitale, det hastige, og det at du sitter og scroller på mobilen, og du trenger inntrykk nå, ikke sant? Og så blir du ferdig med det. Ja. Og unger også er med på veldig mange fritidsaktiviteter i løpet av en uke. Når jeg vokste opp, så var du kanskje med på liksom, enten så var du på fotball, eller så var du på ski, eller så drev du med korps, ikke sant? Vi hadde muligheten til å gjøre masse på fritida, men de der organiserte fritidsaktivitetene, der konsentrerte vi kanskje oss mer om én ting av gangen. Og det er klart, ikke sant, hvis du driver med både sjakk, langrenn, skiskyting, fotball, tennis og skal spille klarinett. Ja. Ja, da får du mye å tusle med. Ja, det er ikke sikkert klarinetten kommer seirende ut av det der, altså. Nei. Det er så mange ulike ting, ikke sant, som henger ihop her, som vi må ta tak i. Men tror du at det er at vi nå er i ferd med å bli en strukturforandring med dette med sangkor, for eksempel?
Er det på vei ut? Er det noe annet som tar over? Sånn som dere jobber med nå da, blir det en forandring der? At dette er bare begynnelsen på noe som har en naturlig årsak i samfunnet? Jeg tror kor er kanskje noe av på å si det siste som forsvinner. Men jeg tror kanskje at man må tenke på hvordan man ser på repertoar. Skal man ta utgangspunkt i noe som er aktuelt for barn og unge? Det gjøres jo for så vidt i barne- og ungdomskorbevegelsen i dag. Men da har vi litt, når det gjelder kor for eksempel, når vi er inne på det da, så er vi inne på det at vi må fornye oss. Og det er jo, da har jo aldersgruppa blitt så høy, så de har ikke evne til å fornye seg. Nei. Det her blir det som har vært i 40 år. Det er det de holder på også med i dag. For det har ikke vært, rekrutteringen har vært så svak at det har ikke vært noen som har tilført den nye given. Men jeg tror det kommer, og der gjør jo dere en fantastisk jobb da. Grunnlaget blir jo lagt i blant ungdommen som skal ta over etter andre i det kulturelle livet. Ja, jeg tror du har helt rett i det. Og bare det at vi sitter og snakker om det her nå. Ja, bare det. Ikke sant, og setter det på dagsorden og tar det videre. Og det å liksom være en inspirerende faktor i Rakkestad-samfunnet, da, som vi håper kulturskolen både har vært og er og kommer til å bli fremover. Så er det med på en måte å kunne liksom legge til rette for at vi kan starte opp kor. Det hadde jo vært helt fantastisk om vi hadde på sikt kunne starte opp et eget kor i kulturskolen også. Det har jo mulighet for. Ja, det har vi, og det tenker at nå er vi jo organisert, sånn er det med kommunestruktur og sånn, har vi organisert ganske nylig sammen med skole og barnehage. Så da er det nå kultur og oppvekst som er et kommuneområde. Og så tenker jeg at det låter jo veldig fint, fordi kultur og oppvekst, det hører jo sammen. Men også tenker jeg at det er oppvekst også, det handler jo om hele livsløpet. Så jeg tror at det at vi kanskje blir mer fokusert på at vi skal jobbe sammen, da, både skole, barnehage, for så vidt andre etater i kommunen og kultur, så tror jeg vi kan få til mange spennende prosjekter hvor vi greier å få fokus igjen på de her viktige aktivitetene da, som både sang og musikk og det å delta det helt at de noe kulturelt har å si. Jeg kan jo nevne at i går kveld var det informasjonsmøte om demenskor i Rakkestad. Så ja, det er blitt veldig populært nå, men jeg tenker at det er jo, jeg tror det er blitt en annen diskusjon ut av det her også, som bare viser hvor viktig det er med sang og musikk gjennom hele livsløpet da, ikke sant? At en grunn til at man kan ha demenskor nå, er at dette er personer som kjenner til en sangarv, ikke sant? Noe, et felles kulturelt materiale da, som de kan hente av. Men det er veldig fint med dette med demenskor. Men jeg tror det betyr enda mer at man har kulturell musikk, tid å utvikle før man blir dement. For det er helt sikker på dette med glede med musikk og kultur. Det er med å holde demente vekk. Og jeg tror da at man må ikke vente med å glede seg over musikk før man blir dement. Men jeg tror det er veldig viktig å glede seg over musikken før man blir dement. For da skyver du dette for deg. Og det er helt sikkert. Det er konfekt for mine ører å høre hva Rakkestad holder på med nå. Ja, for jeg tenker jo at det er det du sier. Det er fordi det trigger følelser. Det er positive tankegang. Ja, og det er jo selvfølgelig fordi de har jo hatt det med hele livet. Og det må vi tenke på nå, ikke sant? Den generasjonen nå som er 10-12 år, når de er da 70-80, ikke sant? Og jeg kan jo gå nesten til meg selv. Jeg har holdt på med musikk. Jeg må jo fortelle litt om meg selv, så jeg vil si det. Det er jo ikke alle som vet all det rare jeg har holdt på med. Men det har vært musikk hele livet. Fra jeg sto på
kjøkkenbenken og holdt meg fast i gardinstrengen og holdt gardinen og hørte på hornmusikken ned på, Bergenhuskrysset når jeg var 4 år. Ja. Og jeg holder på fremdeles, og jeg er vel ikke blitt veldig dement enda, men jeg tror at dette med musikk skaper glede og livskvalitet. Mm. Og det er dere danner i Rakkestad, og det er livskvalitet på øverste plan. Mm. Ja, jeg tror veldig på det, altså, for min egen del også, ja. Som nå har fulltidsjobb i Rakkestad, og det er mye sånn papirarbeid, organisering og, flying rundt, men... Inspirasjon henter du det du jobber med. Ja, ikke sant? Og så blir jeg jo selvfølgelig inspirert av det akkurat som deg, så kan jeg ikke gi slipp på egen musisering eller det å holde på med de tingene. Og det, bare det der den gleden det gir meg, og de tingene jeg gjør av ren trivsel og ren nødvendighet, det tar jeg også med meg inn i kulturskolen. Så jeg tror jeg hadde vært en ganske kjedelig og uinspirert leder hvis jeg ikke hadde fått lov til å holde på aktivt med mine egne greier. Uten dette med musikk og interesse for musikk, det bør jo ikke være musikalsk engang, men det er jo bare dette med det som skjer, det sosiale, ikke minst, så hadde livet vært utrolig kjedelig. Mm. Du går glipp av masse. Mm. Så det bør ikke være musikalsk, men du kan delta likevel. Mm. For den gleden, altså vi alle er jo født med dette med musikk, rytmer og følelser, det er stille vi helt dikt. Mm. Så du bør ikke synge engang. Nei, nei. Men delta i det som har med kulturell musikk og musikkskole er jo helt topp. Mm. Men veien videre nå, som jeg spurte om i sted, hva gjør du da? Nei, jeg tenker at i Rakkestad, og det kan jo si det er en veldig positiv ting med en litt mindre kommune, da er vi liksom nødt til å lage gode rutiner for samarbeid. Og jeg tenker at det kulturkontoret i Rakkestad, og det var noe som slo meg når jeg begynte der også, at du, verden, det får til veldig mye med, holdt på å si, relativt få ressurser. Det er ikke mange som jobber med kultur i Rakkestad. Bare det at man... Altså både politikere og andre var sånne forkjempere for kulturskolen, og det at det ligger nå samlokalisert med kulturhuset, det er det som var det gamle herreshuset før, ikke sant? Med kulturhuset, rådhuset, altså biblioteket. Vi ser jo nå at vi lager en flott arena, som det var tenkt, til å kunne dra veksler på hverandre og til å lage gode samarbeid på hele kulturfeltet da. Ja. Og jeg ser jo det altså på, vi bruker jo kulturhus en del vi på kulturskolen, for nå er det bare å gå rett over plassen, ta med seg horn og gå over, og så er man i den store kinosalen som er nyrenovert med nytt lydanlegg og ja, og alle fasiliteter der også. Så det er ting som skjer, og jeg tenker at men det her, altså lage en inkluderende kulturell arena, da, hvor det er plass til alle, og hvor vi kan liksom få lov til å utfolde oss. Og det å være med selv, ikke sant? Det å kunne delta, om det bare er å, liksom, å sitte og trampe takta, eller svinge litt på kroppen, eller det tror jeg er liksom fremtiden. Medvirkning og samarbeid. Ja. Så jeg tenker at jeg kan ikke være noe mer konkret enn det, fordi det er jo så mye spennende som skjer hele tiden, og det er som du sa tidligere, det handler om prosesser, og det er jo en prosess hele tiden. Ja. Du må stoppe opp og se, åja, det her var bra. Kan vi gjøre det her videre? Hva skal vi hente inn? Så det er det som også gjør at det blir så utrolig spennende å gå på jobb hver dag, fordi det er jo så mange uante muligheter. Og det er med andre ord hos dere, så er det vel høyt under taket. Man kan komme til dere med ideer og sånne ting nå. Hvordan er det med foreldrene til disse som går på kulturskolen? Mm. Er det noe godt engasjement derfra, på den siden? Ja, når det gjelder foreldre til yngre, da? Ja, og det som er litt fint nå, at hver tirsdag, da, som er liksom den hoveddagen til kulturskolen, hvor de fleste lærere underviser, og der de fleste elevene er innom, så jobber jeg også ganske sent utover kvelden, for at, da får jeg muligheten til å treffe foreldre, og treffe alle elevene, ikke minst, og lærerne på ett sted.
Og det så utrolig bra, flott dynamikk, for vi ser jo det at det ja, det å få tilbakemelding fra foreldre og foresatte utrolig viktig. At de forteller om elevene og opplevelsen de har av å gå på kulturskolen. Og det ting som måtte, de lurer på, eller sånn, ja, holdt på å si bekymring. Det har ikke vært så mye av det, men altså, det ting de ønsker å lufte? Ikke sant? For her møtes vi fra alle sosiale lag, og alle har jo ulike behov, ikke sant? Og det jo noen som trenger å bli sett litt ekstra til og sånn, men det føler jeg at vi har veldig bra dialog med alle foreldrene på. Så den der tryggheten som jeg tror vi gir dem, det er i hvert fall en tilbakemelding jeg har fått fra foreldre, at den er ganske bra. Og jeg tror også at det hjelper samfunnet på en måte nå. Dette med ungdomskriminalitet da. Mm. Hva skjer på altså fritidsaktiviteter når det kommer fra andre samfunnslag og andre oppvekster? Da, enn det de plutselig kommer til, og at man da finner et fellesskap og skaper det gjennom kultur og musikk og teater, for eksempel. Da lager du en veldig fin enhet i det menneskelige, da, og dermed så blir jo styrken, samholdet blir jo mye sterkere. Mm. Man blir ikke overlatt til seg selv, men man føler at her føler jeg meg hjemme. Ja, og jeg kan jo nevne også at vi har jo rett før jul da, så hadde vi et prosjekt med å ha åpent hus hver fredag for ungdom. Og da har vi egentlig bare tilgjengelige lokaler og noen få ting, men det er bare det at de får et, sånt, et flott sted å komme til. Ja. Det har også skapt nye vennskap sånn helt på tvers av liksom gamle bekjentskapsgrupper. Da. Og jeg tenker at det igjen kan gi liksom et startskudd videre til at man ønsker å gjøre noe sammen da, som er relatert til de andre aktivitetene som kulturskolen holder på med. Men det også bare å si at det er greit at dere er her. Det er greit at dere tar dere tid. Altså, det er ingen vi prøver å rushe. Det er ingen som skal bli verdensmestre. Eller, det viktigste er at man får glede av å holde på med de tingene man har lyst til. Hver enkelt av personer får jo et eierskap til hva man er med og utvikler, og det man føler man er med og eier litt i, det tar man vare på. Og da svikter man ikke. Nei. Og da er dette med trygghet, det er utrygghet og usikkerhet som skaper konflikter, men har man en trygg plass som skaper merverdi, så har man kommet langt. Hvor mange elever har dere totalt på kulturskolen i dag? Ja, nå kan jeg glede meg selv over andre. Kanskje over at det faktisk er rekord i elevtall nå. Ja. Det er 150 elevplasser, og da har vi inkludert en del ukrainske elever som er hos oss. Og så høyt elevtall har vi ikke hatt før. Og så kommer i tillegg da, de der brukerne av musikkverkstedet hver torsdag, sånn, som er en litt annen gruppe. Da. Og noen er selvfølgelig med i det ordinære tilbudet, men plusser vi på det, og så blir det jo enda flere. Så det er en god utvikling. Jeg tror vi faktisk under koronatiden også greide å øke elevtallet, utrolig nok. Så bra. Og da har dere fra alle distriktene, Degernes, Ytterskogen, Gautestad, innover Strømfossveien og hele områdene. Der kommer jo elever ifra til dere. Ja, og merker jo spesielt etter at vi fikk nybygget nå, så har vi fått flere nye elever som kommer fra andre steder enn Rakkestad sentralt. Da. Ja. Så, og det er veldig gledelig, fordi det er jo selvfølgelig et sted for hele kommunen og hele lokalsamfunnet i Rakkestad. For det finnes så mange sånne tettsteder som Mellomdæren og sånne litt gamle plasser innover. Det er jo fremdeles bebodd. Ja, ja. Og det er vel også barn og ungdom derifra også. Mm. Barn og unge finnes overalt. Overalt, gudskjelov, og det er veldig fint. Ja. Det var utrolig spennende å høre. Det var musikk for mine ører. Å høre hva som skjer når det gjelder dette med kultur og musikkskolen i Rakkestad. Vi sier tusen takk for at du tok turen til oss, og vi ønsker dere lykke til
med glade toner och glade toner vidare framöver under utvecklingen av konceptet deras. Mm. Och vi säger tusen tack till dere seere där hemma i godstolen och godstua och hoppas ni har haft en fin tur med oss till Rakkestad och hört om kulturlivet där. Tack för idag. Ha det.